Takk, ordføreren, landsmøtet. Det er veldig godt å være her. Som eneste representant I bystyret I Trondheim, så det ofte litt ensomt. Det det ikke her, og det godt. Men jeg bruker å si at vi inntil videre så satser vi på kvalitet foran kvantitet, og det utrolig mye vi faktisk får gjennomført med hardt arbeid. Og jeg synes det veldig hyggelig å stå her og høre fra flere byer at her har man lyst til å komme inn I bystyrene. Vi trenger Senterpartiet I bystyret, og I alle byene. Og det tror jeg alle oss som sitter alene som Senterpartirepresentanter I byene kan si. Vi gjør faktisk en forskjell. Vi gjør selvfølgelig den største forskjellen når vi sitter I posisjon som vi gjør I Trondheim, og det har vi tenkt å fortsette med. Men jeg skal bare si til dere, hva har vi gjort som forskjell? Og det vi gjør, så I barnehage, så ønsker vi mindre enheter. Vi står opp mot at man ønsker store enheter som Oslos margarinfabrikk. Dette vil vi ikke ha, og vi får stoppet det I Trondheim. Vi snakker og forstår verden rundt barnas lek. Vi vil verne om barnas barndom, men vil ikke gjøre barnehagen om til en skole. I skolen så gjør vi skolen mer praktisk og variert. Vi tar det allerede fra grunnskolen. Fra første klasse så skal ungene ut og bruke skogen, nærområdet, arealene rundt skolene I absolutt alle fag, ikke bare I gymmen. Man skal ha lokale tilpasninger. Vi har fått styrket skolehelsetjenesten. Det flere helsesøstre som jobber I Trondheim kommune nå. I byutviklingen så har vi fått flere gang- og sykkelveier. Vi har et bedre miljø. Vi satser mer på kollektiv. Dette ting som vi får igjennom fordi Senterpartiet med å styre. Men vi taper saker. Vi på en liste, en ganske dyster liste I Trondheim med omdisponering av matjord. Men mat og matjord og jordvern tema, og vi skal faktisk veta en grønn strek I Trondheim. Men en annen stor sånn tapsak, som jeg vet at Ola han liker å kalle Norges største, verdens største NAV-kontor. Vi har sentralisering også I byene. Vi har 4 NAV-kontor I Trondheim nå. Forslaget var I utgangspunktet at vi skulle gå over ta ett. Et NAV-kontor som skulle styrke midtbyen og handelen I midtbyen ved at alle som skulle innom NAV-kontoret skulle komme på NAV-kontoret og også bruke midtbyen til handel. Det heldigvis da, så vi bare ned på 2. Men vi fortsatt på 2. Vi ønsker 4, men jeg fortsatt ha 4, men vi vil gjerne ha flere enn det også. Men Senterpartiet gjør en forskjell. Og dere som der det ikke bystyrerepresentanter, kom og snakk med oss som sitter I bystyret. Vi har masse erfaring og vil veldig gjerne dele med dere. Takk. Da det Ove Sverre Bjørdal. Før han får ordet så skal jeg bare lese opp de aller, aller siste som skal få ha ordet I denne generaldebatten. Og det da etter Ove Sverre Bjørdal så blir det nummer 209. Magnhild Vik, og så siste 203 Nils Asbjørn Gjerland.